En Rema-butikk på over 70 millioner i år i et lite samfunn som Seljord har stor innvirkning, og da kan vi også gjøre en forskjell. Det betyr at du har mulighet til å hjelpe folk inn i det daglivet som ikke ellers ville vært der. Integrering betyr å hente inn igjen noen til arbeidslivet som har en eller annen grunn av dette utenfor. Være seg språkproblemer, rusproblemer eller andre grunner. Språket er jo den første nøkkelen til å i det hele tatt kunne fungere i samfunnet. Hvis du kan gi den nøkkelen til noen, så må det være absolutt en fordel. Ikke minst også samfunnsmessig, samfunnsøkonomisk, kjempefortrinn. Jeg har jo vært frustrert et par ganger, da. Det kan jeg innrømme. Men jeg har aldri tenkt at jeg skulle gi meg med, nei. Jeg tenker at dette bør vi gjøre. Der er noe som er fornuftig å drive med, altså uavhengig av hvilket politisk ståsted du har. Jeg har mer enn en gang diskutert med folk, da. Der de sier at jeg er leia å betale lønna til de som ikke gidder å gjøre noe. Hjelp deg inn i jobb, da. Da slipper du det.